litt unikt prosjekt her lokalt med både næringsbygg og boliger i samme bygget. Cirka 15 leiligheter i hver blokk, totalt 30 leiligheter i forskjellige størrelser. Mitt navn er Lars Gjesdal. Jeg jobber i Peab, K. Nordang. Nå er vi her i Volda på prosjektet Volda-portalen. Og vi er da totalentreprenør på prosjektet og har det totale ansvaret. Når vi skal holde på med et sånt prosjekt, så var det naturlig for oss å spørre om å få med oss Tussa installasjon på laget. Ta for seg alt de elektriske installasjonene, både i næringsdelen og boligdelen. Alle leiligheter her er installert med smarthusteknologi. Det er framtidsrettet, og det er enkelt for kundene i ettertid å endre på installasjonen. Det er lett å gjøre tilvalg, som for eksempel en ekstra bryter ved senga for nattmodus, eller en bryter ved døra for borte-hjemmefunksjon. Veldig godt samarbeid med Tussa. De er fremoverlente og løser det meste på strak arm.